Velkommen. Da har vi kommet til oppgave 3.8, som er en sammensatt oppgave, et såkalt optimeringsproblem. Det vi skal se på her er et kjent og kjært logistikkproblem, nemlig et klassisk transportproblem. Vi har Glamox. Som skal da levere to varer, nemlig varmeovna. Og det skal til New York. Og så har vi lysarmaturer. Og det skal til Miami. Nå er det sånn da at Glamox de bruker to forskjellige transportleverandører. Nemlig Hapag-Lloyd og CMA Group. Vi kan tenke oss at her er New York. Og her er Miami. Og så sendes på en sending, går først til New York, så til Miami, og så tilbake igjen. Ikke til Glamox, men til leverandøren. Anta nå at denne ruta her er den ene ruta, kan være Hapag-Lloyd, og den andre ruta kan være CMA Group. Så vi kan da bruke to forskjellige ruter, hvor den hvite står for CMA Group, og den blå er Hapag-Lloyd. Vi vil jo ikke kjøre to turer for hver båt, så vi fyller det som fylles skal i hver av disse to båtene. Så CMA Group, det er dem vi kaller for X-ene i problemet. Og vi skal jo da beslutte hvor mange varmeovna skal til New York via CMA Group. Og det er da X1. Antall varmeovner til New York. Nå må vi bare sjekke. Til New York, og X2 er lik antall lysarmaturer til Miami, og så skriver vi bare via CMA Group. Via CMA Group, ok? Så dette er da beslutningene våre, variablene våre. I tillegg, så da kan vi nå skrive at hit skal X1, og hit skal X2. Ikke sant? I tillegg så kan vi definere for Hapag-Lloyd tilsvarende, men da bruker vi Y1 for å representere Hapag-Lloyd. Det er da antall varmeovner til New York via Hapag-Lloyd. Og Y2 er da lik antall lysarmaturer til Miami via Hapag-Lloyd. Okay. Da kan vi skrive på dem også. Her er da Y1 som leveres til New York, og her er Y2 som leveres til Miami. Hver av disse her har en kostnad,
sant? Når vi skal da bruke CMA-grupp, så koster det 80 per enhet. Sender vi med Hapag-Lloyd, så koster det 30 til New York. Sender vi CMA-grupp til Miami, så koster det 100. Og sender vi til Miami, så koster det 3, 2, 1, 4. Så nå ser vi at kostnaden for å sende via CMA Group koster 80 til New York og 100 til Miami. Tilsvarende for Hapag-Lloyd koster det 30 til New York og 50 til Miami. Nå er det jo sånn da at disse båtene har en viss kapasitet, og det har også en viss etterspørsel etter varmeovnene og lysarmaturene. Den totale etterspørselen etter varmeovna i Miami Den totale etterspørselen etter varmeovna i New York er da 900. Kall den gjerne for det, like. Det New York da. Det for demand. Det er det tallet her. Og da vet vi at summen av det vi leverer via Hapag-Lloyd og CMA Group, det må være 900. Vi skal oppfylle all etterspørsel. Så dette her er etterspørsel i New York. Tilsvarende så har vi oppgitt at etterspørselen for Miami, den er 1000. Og summen som kommer inn her fra CMA Group og Hapag-Lloyd må være lik 1000 enheter. Så da har vi fått to føringer her, to krav som er oppfylt for den kostnaden som vi har når vi summerer alle kostnadene våre. I tillegg så er det en viss kapasitet på båten, så vi kan ikke strappe båten for full. Og hvis vi nå ser først på CMA Group, så beregner de størrelse i volum. Og da er det sånn at hver varmeovn tar 10 kvadratmeter, eller kubikmeter. Jeg kan regne med at de er pakket i stor container. Og den tar 20 for lysarmaturen. Tilsvarende så har vi for Hapag-Lloyd, men de beregner maksimalt i forhold til kilo. Så vi ser at maksimalt antall kubikmeter er 20.000 for CMA-grupp, men maksimalt antall kilo for Hapag-Lloyd er 3000 kilo. Men da har vi også forskjellige størrelser her. Det er da 6 og 3 per lysarmatur. Og ja, lysarmatur og varmeovn. I tillegg så vet vi det at alle beslutningsvariablene må være positive. Vi kan ikke sende et negativt antall varmeovner eller lysarmaturer. Så vi har 4 variabler her. X1, X2, Y1, Y2. Og da blir det vanskelig å begynne å tegne opp i GeoGebra. Prøv å tegne opp den funksjonen her i GeoGebra. Det går dårlig. 4 variabler. Så det vi skal gjøre er
at vi skal bruke disse to likhetene her til å redusere problemet. Vi skal fjerne to variabler, slik at vi til slutt har igjen to variabler. Måten vi fjerner det på er at vi skal fjerne y1 og y2 fra problemet. Både oppgave A, B og C kommer til å handle om hvordan vi reduserer et firedimensjonalt problem til et todimensjonalt problem. Når vi gjør det, så har vi et nytt problem hvor vi ikke har y1 og y2 her. Så vi har på en måte fjernet Hapag-Lloyd fra optimeringsproblemet, og så optimerer vi kun hvor masse vi skal sende med CMA-grupp. Det er logikken. Da får vi at C er lik 50x1 pluss 50x2 pluss 77.000. Husk at 77.000 det er jo da en fast kostnad. Slik at, og da sier vi at x2 skal være mindre enn lik 1000 minus en halv x1. Og x2 skal være større enn eller lik 1800 minus 2x1. Og dette her er jo da den tilsvarende føringen her, bare at vi har erstattet y-ene her. Og sammen for Hapag-Lloyd, her har vi da erstattet y-ene med x-a fra disse to etterspørselsligningene. For disse er likhet, og da kan vi redusere problemet. Så nå skal vi da gå løs på oppgave A, B og C, hvor vi faktisk viser hvordan den reduksjonen foregår.